Under forutsetning at du har vært flink å sette inn bildetekst på bildene dine, så har du en kjempemulighet for å sette inn en bildeoversiktsliste på slutten av dokumentet ditt. Jeg går nå inn på slutten av dokumentet, så går jeg på skillekortet referanser, og så går jeg inn her der det står sett inn bildetekstliste, og så trykker jeg på den. Og så her har jeg litt forskjellige muligheter. Jeg velger standarden her, og så sier jeg OK. Det du vil se nå, at jeg får en oversikt over alle bildene, figurene jeg har satt inn i mitt dokument, og de får også en referanse til hvilket sidetall de er plassert på.